Ingen som spiller B her, eller? Jeg spiller nesten aldri B, så jeg ikke... Ja, det er alltid A, jeg. Hæ? Det er alltid A. Ja, plager jeg å gjøre. Be clear, be clear, be clear! Second. Haps. Rotate, rotate, rotate. Push, push, push! Go, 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 go! Hold the line! Jeg treffer ikke på et gule jeg, eller? Go, go, go! Søk to clear! Jævlig annen tank. Oi! Nice! Bakdekken, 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 bakdekken! Go, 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 go! I got him! No! Apps, sorry. Apps? No, where? NOOOOO! SIGHT! Jeg hittet han 45 i bakhue. Ja, jeg trodde jeg hørte noen bak. Jeg trodde det var bak. Du, hørte du han lade oss lik? No. Go force or buy. Go force or buy? Hva mener du? Hva mener du, vet du? Go force da. Let's have a light. Prøv å pikke middag. Skal. Men, det spiller jeg ikke B. Åh, dinka han. Nei, han er low. Han er slow. Second. Second came. Flashbang. Be clear. Mid dead. One more dead. Jesus! He's mid. Probably peeking banana. Watch out, yellow. Or Mexico, or underground, or whatever. Go stay side. Go stay side. Don't die. I'm wild. I hear shooting. I rush. Okay. Go, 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 go! Han hadde bare scout, så nå kommer det sikkert AK. Dropp min blå. Dropp han blå? Dropp han blå. Dropp min blå. Dropp min blå. Blå, kjekk langt. Hva er det sikte har du nå? Hæ? Hva er det sikte har du nå? To, pushing me. Stay, stay, stay. Brikken? Kollaps, ja. On it 60. Ja, hadde du det just da. Da hadde du det svære... Nei, da hadde du den svære greia, så det så ut som du... De er på B. Nei, jeg bruker det hele meg. One side. En er på site, bare løpe. Hallo? Åja, du må faen med planta, ja. Ja, du må planta også, ja. Ja, nei, det fikk jeg ikke med meg. Fett, men du var på B i hvert fall. En hit av 60. Ta han da, ta han da, ta han da, ta han, ta han. Kunne ikke gjort det der en halvtime siden. Pushing B. Dead! Han dinket meg rett rundt hjørnet. Skal jeg rotere nå? It's quiet. Too quiet. Han tok to. One balcony dropping. Stay, stay, stay. I'm coming. Nei, det er jo han... Apps. Nei, stay. Nei, han var på det. Where's last? Kjører han siste. No info. AK on site. On you, on you. AK, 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 AK. Hva som det her? Nei, nei, nei! Go, go, go! Oi. Jeg
Flashbang out. Peeking. Sector clear. No. One ramp. One mid. He's chasing Bourne. One ramp, one mid, Mexico maybe. Go, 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 go! Faen, han er der. Han kjørte for det. Navnet hans passer i hvert fall. Where are they? One underground mid! Pushing up top mid now. Shift, man. I need help. Too low HP. Too low HP. Send. Kom igjen! Hæ? Hva? Skjøt den ikke? Hva er det som skjer? Behind? Nei, så... Der... Ja! Jeg tror jeg sprakk en blodkar i øyet eller opp. Det er det mest... Det er det verste jeg har sett. Tenk... I'm smoked off orange. Nade side. Før du begge to. Åh, jeg skjøyte jo han som lå der au. 97 i 1 and 24. Haze can't clutch. Åh, jeg traff han 4 ganger han som lå der også. Hadde ikke han ene strafe over så hadde han vært dau. 97. One boiler, hit for 81. Boiler out. Pushing mid. Hvorfor, de klarer jo ikke å skyte dem heller da, de er jo... Det er jo, se på det her da. Se på det her, det er verre enn meg. Yeah, let's go shift. Ta gjøle. Ja, gjøle. Tabbing, ja. Tabbing, mener jeg, ikke tabbing. Nei! Og han der var... Han var 19 oppe. Yeah, I'm looking banana. Kommer B. Molly and smoke on B. Two guys. One low. Yes. Two low. Nice. One banana. One mid. Watch out. One more. Purple. AVP, 3, 2, 1, now! Tagged him, he's low, go! No! Det var så, 3, 2, 1, nå pikker han! 3, 2, 1, nå pikker han! 3, 2, 1... You nade, I nade, we both nade. Where you wanna play? You wanna play there? I think. I rotate, you hold, angle. No, stay B. But they're dying. They need our help. They need our help. Throwing smoke. No, fuck off! Stod der bare, og så plutselig gikk den opp, og så skikket han der rett og slett. Hvorfor gjør du det, bro?
Shot, one more, one balcony, one shot. Det der var ufortjent. Jeg har spilt bra. Greit, greit, greit. Bra å ta i. Men han bare tok seg så nær av det og så skjøk meg. Spill på med vondt. Jeg sto der og holdt vinkel, og så liksom sa jeg rotater. Og han bare, no, hold. Og så sa jeg vel, they need our help. Og bare ble så dritlei. Gikk fram, sikta meg drit og skjøy. Herregud, jævla kuk. Nå taper jeg på grunn av. Det er ugreit, ass. Det der. Han piker med pistol. Han har ikke han da. Han er oppe da. Construction! Ikke bruk alle kulene! Du bruker alle kulene! Rekker det her. Sekk min. Close, orange, close. Great job! Nice. Jeg sier nice til meg selv, jeg skiter noe. Pushing top mid. Be careful, yellow. Oh, it's great. Hvorfor gikk han vekk fra B over da? Helvete. Nei, det er SST altså. Nå driver han og hunter meg. Driver han og hunter meg for å skyte meg, tenker jeg. En gjeng du, en gjeng dekka, en gjeng. Lager en decoy eller kaster. Kanskje jeg skal si, kanskje det er armlenet mitt som er for høyt. Det er gay, det er gaming chair. Det er det som gjør det. Har dere ikke noen aktiviteter bort på der, eller? Ja, men smaker det. Topp min. Du må dø her, trenger back. Need backup. Boiler. Easy clap. Clap, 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 clap! Nei, lilla. Got him, boys! Jeg tok en faen meg. Åh. Rats. stats? Nei, jeg kan ikke skrive. Brats, stats, cats. Åh, tekni da. I dag. Jeg er tilbake til 2016 nå, eller? Oi. Sorry again. Skjøyt nå, jeg gjør bakhuvet sist. Runde også. Construction and site. 3, 2B, 2B, 1 at egg, 2B. No, we dropped the bomb. Jesus Christ. I'm scared. It's okay, it's loose. I got this. Yes! Nei! Du lever! Jeg trodde jeg var siste mann. Ta deg! Hæ? Jeg har jo hittet han ganske masse. 37, og hvem er han som lever da? Habit, han hittet 66. Signet headshot, han hittet 66. Gjør noe da.
Ikke bli knifet du også. Kan ikke love noe. Ja, du kom bak pekk! Nei! Hvorfor dør de ikke da? Ja, ja, ja! Han hittet en 66 den siste. Og du har hittet han en gang også. Han er low. Du har 5 kuler da, ikke dø... Og så... Jeg sto i corneren der, og det kom 3 stykker, og jeg tror jeg flikket over. Jeg tror jeg må ha en liten slow-mo på den der. Det var helt sykt. Jeg tror ikke jeg trapp meg jævla kule. Hva skal vi gjøre nå? Jeg er helt ut av fokus her. Look, he died on the Vespa. Vi kommer sette. Sete? Ja, vi kommer sette. Ok. Da kommer noe lang eller short eller noe. I am the one. Se på han som der var der. Ligger på Vespa. Jeg er forstyrret av det. Woo, Jesus! Bort, sikkert. Hvorfor fikk jeg bare... HAX! Nei, jeg dør! Nei! Jeg prefarer av det der så jævlig. Han kom akkurat i det. Jeg er skjøyt. Jeg tror jeg kanskje bomma av den. Og så traff jeg de huet han som var helt bak der, det var jo helt rått. Skru av på. Very nice! We go slow. No need to hurry. Timmy is a hurry. Han kommer så dit så fort da. Oi! Jesus Christ! Jeg klarer ikke. How many? One or two? Two or one? Go! One arch? CT maybe? Two guys? Tre, to, en. Åh, tre, to, en. Nei! Hvordan så han meg? Jeg skulle bare croucha, eller nade inn der. Jeg skulle bare hacka som vanlig, bare trykka. Når jeg følte for det, mener jeg. Åh, måtte jeg reise meg opp litt. Det ble for mye for meg. Hvor har du fått dessa fra? Purple drame. Purple. Du, ja. Og dette var, Sammy, go left. Two crossed. Watch out apps, two crossed. Åh, greier jeg. Nice. Maybe I was pushing on the action. I hear voices. One tap mid. One long mid. Hvorfor døde han ikke av det? Hvorfor døde han ikke av det, eller? One second mid! You have the bomb, dude. One second mid. Be careful. Take care. Go. Oh, Jesus! Han ble tagget i ryggen akkurat i det. Hvorfor driver han der for å noscope hele tiden? Sinna, liten gutt. Oh, sheesh. Go get him, boy. Blind as fuck, boy. Hahaha.
not nigh Joe, but where did he come from? What if not? And where did he go? City, I think. City. Se nå, Hax. Sorry. 3, 2, 1. Ammo HP, hide. That's fun. Alt deads. Deads! Here you go, man. They're eco, forcing. I'm throwing a flashbang. Nice flash, thank you. Woo! Jesus! Woo! Wallbang gun so jævlig. I'm blind, I'm legally blind. Sto der. I see dead people. Koffen? Solen jævlig. Han sto her, og så kan du, når du sitter der, så kan du skyte gjennom den. I got this. I check boost. Coffin. Wait for orange to push. Push orange. Push yellow. Last coffin. More. One more. No. What the fuck? Spidey senses, banana. AVP, banana. It's smoking city, come back. Pre-fire, now, smoke. Shoot. Mid. I'm looking. God, nice. We should go, I think, now. One short. Okay, go B. Go. Full force. Only two left. Side clear or what? Construction. Nei, men fucking hell. What? We got this. Let's swarm the B, let's take a pick off, I smoke CT. CT smoked. Dead. Pin mode. Smoking, tapping. On site. Back box. Hva faen, deal er helt? Nice. Banana. Stay in smoke. It's not far, my girl. Oh, hey! Var det ace på slutten der, eller? Nei, det var ikke ace, vel? Nei, jeg tror ikke det. Men det var fire, tror jeg.
fikk 5 MP. Hysj. Hva fikk du? Her nede du. 3 kills. Nei, nå kan vi vel, skal vi kanskje legge hånd, ja. Ja. Nå må jeg ut der med den jævla bikkja. Ja.